Hevnens time var inne. Grevinnen slapp unna oss i fengselet, og nå gjemmer hun seg på slottet sitt. Det er et velbevoktet gotisk mareritt av et slott som ville få enhver tyv til å rømme og rope på mamma. Men hvor ille det enn er, det er dit vi er på vei. Som prikken over i-en har vi funnet ut at grevinnen, som inntil nylig var medlem av Claw-banden, har øynene til Clockwork. Thievius Raccoonus beretter at disse øynene kunne få fiender til å stoppe på flekken, som i en transe. Man trenger ikke være et geni for å tenke seg til hva en erfaren hypnotisør kan gjøre med så virkningsfulle remedier. Interpol har fått vite at grevinnen er korrupt. Fordi konstabel Nila var den som kjente saken best, fikk hun en sum penger til å hyre inn en hær av lokale leiesoldater. Det ser ut til at vi er på vei inn i en full krig. Men vi må handle nå, før vi går fra asken til ilden. Ser jo behagelig ut. Forresten, hold deg unna tanks, så ikke du blir sprengt i 1000 fillebiter, ikke sant? Nila har gjort om den gamle banken der til et hovedkvarter. Det er et ganske sikkert sted, så det blir vanskelig å få henne ut. Grevinnen bruker disse patruljebåtene for å holde Nilas hær unna. Det kunne ha vært kjekt å få hike med dem. Hva er det luftskipet grevinnen brukte til å stikke av fra fengselet? Kanskje vi kan bruke det til vår fordel blant alle disse høye tårnene? Clockwork.
låst innenfra. Prøv å komme deg rundt til vinduet i tårnet. Bentley, det mer her oppe enn bare øynene til Clockwork. Hvorfor gjør du dette? Nila lurte meg. Jeg en ærlig purk. Ja da. Jeg har lest den psykologiske profilen din. Jeg vet at du ærlig. Hvorfor gjør du dette mot meg da? Fordi, kjære deg. Fordi du ærlig. Ser du, da du jaktet på Sly Cooper, fant du ut for mye om klåbanden og krydderforretningen deres. Det var bare et spørsmål om tid før du fant ut at jeg var hemmelig medlem. Så da Nila ga meg en sjanse til å sette deg i forvaring, grep jeg den. Feiging! Du er en skam for Interpol. Jeg skal gjøre dette mitt livsverk og knuse deg. Jeg er redd ditt liv, for ikke å snakke om ditt livsverk ikke kommer til å være stort lenger. Når jeg har integrert øynene til Clockwork i dette apparatet, blir det jeg som bestemmer ditt livsverk. Det blir ikke så lett å hjernevaske meg. Helt riktig. Det blir hverken lett eller smertefritt. Men jeg skal omprogrammere hjernen din, og du skal ta skylden for meg hos Interpol. Bare len deg tilbake og slapp av nå. Fly til drømmeland og bli der for alltid. Jeg tror ikke de har sett deg. Ta noen bilder og kom deg vekk derfra. Nei, jeg må hjelpe Carmelita. Hun i trøbbel. Det ingenting du kan gjøre nå. Bare kom deg tilbake til tilfluktsstedet med de rekognoseringsbildene. Jeg lover at vi skal finne en måte å hjelpe henne på. Den gamle terminalen der sikkert koblet til systemene i dette tårnet. Vi må finne en måte å få skrudd den på. Interessant. Politibetjent Fox sitter bundet i en gammel Irontec 250. Ikke så avansert, men det virker. Øynene til Clockwork! De visst koblet til det kontrollpanelet. Ta et bilde av konsolen, så jeg kan se hvilket merke det er. Det grevinnens elite skyggevakter. Tøffe bare fornavnet når det gjelder de typene der. Det en hjernerusker. Jeg trodde ikke de fantes. Den består av like deler vitenskap og svart magi. Kan ikke ødelegges av vanlige våpen. Greit, kom tilbake til tilfluktsstedet, så snekker vi sammen en plan. Krigen mellom Nila og grevinnen har satt slottet i høyeste alarmberedskap. For å få tak i øynene til Clockwork, må vi i all hemmelighet dreie denne konflikten til vår fordel. Planen som følger. Murray, list deg inn på slottet og kidnapp sikkerhetssjefen. Jeg vil stille ham noen spørsmål. I mellomtiden skal Sly og jeg beskjeftige oss med det overnaturlige. Jeg går ned i kryptene under slottet og blander en ond magibombe. Det burde kunne ødelegge hjerneruskeren. Sly, du fanger et par lokale spøkelser og slipper dem løs i Nilas hovedkvarter. Forhåpentligvis vil den nær-døden-opplevelsen få henne til å kjøpe flere våpen. Alle har fått oppdragene sine. Lykke til! Thank you.
Gammel mann på vei opp rampa! Ikke la deg lure av utseendet hans. De er general Clawfoot, og han er en av de mest seilivede soldatene som finnes. Og så er han sjef for sikkerheten på slott. Hva hvis han ikke har lyst til å bli med? Jeg har ikke lyst til å skade den! Åh, ikke tenk på det. Han er bare redd for to ting. Ild og vann. Bortsett fra det er det umulig å skade ham. Kanskje vi til og med kan få bruk for ham underveis? Som prosjektil. Wow! Så kjekt! Kjempebra! Ta ham med tilbake til tilfluktsstedet. Jeg har markert det i kikkertvåken din. General Clawfoot, vi har mye å snakke om. Du kan vel ikke tilfeldigvis sikkerhetskodene til slottsportene? Så du har ikke lyst til å snakke? Hva sier du til dette? Snakk, din slyngel! Thank you.
Ja, jeg tenkte nok at hun hadde en ond magioppsamler til å frakte overskuddet. Det er et halvmagisk apparat som suger opp ond magi. Jeg trenger den til å samle opp det som renner fra disse statuene. Oi, høres lett ut. Egentlig ikke. Ond magi er en kraftig ond makt. Hvis du blir skadet mens du bærer den oppsamleren, er du ferdig. Oi, høres vanskelig ut. Ja, det medfører en interessant taktisk utfordring. Kanskje jeg kan bruke dødsfellene som er her i kryptene mot eventuelle fiender som prøver å forhindre meg i å samle ektoplasma. Hva? Oh, nei, nei, det går ikke. Jeg ville brukt den bryteren til å knuse vaktene mi før de kommer nærmere. Nemlig. Når alle de fire sylinderne på oppsamlingsapparatet er fulle, skulle vi ha nok svart magi til å ødelegge hjerneruskeren. Parering! Støt! For ond magi? Det gjør ikke noe. Jeg har fortsatt hvert tank. Jeg vet ikke helt hvordan datamaskinen din fungerer. Det skulle være en ny krypt i kikkertvåken din. Hva?
ikke klar. I magioppsamleren min er fullt. Jeg går videre til den tredje krypten. Det skulle være en ny veiviser i sikkertåken din. Kom igjen!
Det var det rommet. Da har jeg vist bare én krypt igjen. Øynene til Clockwork løs fra hjerneruskeren. Dette blir kjempestilig! Slå i stykker kisten til den onde ulveprestinen.
Det høres litt brutalt ut. Fortjener dama virkelig en sånn behandling? Hørte du ikke etter? Hun var en ond ulveprestinne. Når du smadrer kisten, blir alle spøkelsene som er fanget sammen med henne sluppet fri. Jeg vet ikke helt hva planen din er, men det høres litt heltemodig ut å slippe fri fangede spøkelser. Kikkertvåken din, så den kan fange spøkelser. Har jeg ikke akkurat sluppet dem fri? Hvorfor skal jeg fange dem igjen? Ta det med ro. Det er jo bare korttidsforvaring. Samle alle spøkelsene og slipp dem ned i pipa på Nilas hovedkvarter. Jeg skjønner. Så tror hun det er et snikangrep fra grevinnen? Korrekt. Hvis jeg har kalkulert riktig, og jeg kalkulerer alltid riktig, reagerer sikkert Nila på angrepet med å kjøpe flere våpen. Alt som er dårlig for grevinnen er bra for oss. Og så får vi skremt vett av Nila. Thank you.
Så grevinnen vil ha krig. Kanskje det på tide å kjøpe noen luftvåpen? Et par bombefly burde sette den gamle charlatanen på plass. Greit, karer. La oss komme i gang. De første skrittene mot opptrapping av krigen mellom Nila og grevinnen har gått bra. Vi er klare til de siste forberedelsene før vi utløser fellen vår. Sly, du må stjele en stemmemodulator fra slottet og montere den under Nilas hovedkvarter. Hvis alt går etter planen, skulle vi da kunne gi ordre til leiesoldatene hennes uten å bli oppdaget. Dessverre har hæren til Nila blitt litt for ivrige etter at hun har kjøpt bombefly. Så det kan være de slår til før vi er klare. Derfor, Murray, du må tyrkoble en av grevinnens tanks og gyve løs på leiesoldatene. Vi må bare skremme dem litt. Til sist begir jeg meg ned i krypten igjen for å skru på den gamle datamaskinen i omskoleringstårnet. Den kommer vi til å trenge for å redde Carmelita. Og forresten, Sly, hvis du ikke har en paraglider allerede, må du kjøpe en til kuppet. Ok, da drar vi! Sitte lenger tilbake!
Ok, karer. Jeg sitter i en tanks. Husk, både venstre og høyre analoge skal oppover for å kjøre frem, nedover for å rygge, og hver sin vei for å snu. Du skyter med R1-knappen. Rommel er midten mellom navn! Soldatene seg i ro en stund. Ugh!
ta kontroll over Niglas her ved å lure dem med en prototyp av et stemmemoduleringsapparat. For å få det til å virke, må hun stikke det inn i paraboliinngangen under Nilas hovedkvarter. Da vil du vel at jeg skal stjele det og koble det på for oss, så vi får kontroll over Nilas leiesoldater? Det høres kjempelurt ut. Du må stjele et par nøkler, histopist, for å få adgang til de mer sikrere delene av slottet. Trenger du en lommetyv, er jeg på pletten. Først må du stjele en avlytter og stemmemodulatoren. Og så gå ned i kloakken under Nilas hovedkvarter. Er i farta. Er i motsatt ende av rommet. Vær forsiktig, ikke sant? Thank you.
programmet med stemmemodulator er markert i kikkertvåken din. Grevinnens folk har gravd ut parabolledningen til Nila allerede. Hva skal jeg gjøre nå? Skjøt på avlytteren og koble på stemmemodulatoren. Jeg skal sende fra tilfluktsstedet, så vi vet at den virker. Dette blir råstilig.
datamaskinene når de ikke har strøm? Ifølge general Klofot er det en mobil strømkilde i enden av denne korridoren. Korridor er et ganske mildt ord. Det ser mest alt ut som en spissrotgang fra middelalderen. Ja. Men selv om tanken på å hoppe ned i en krypt full av roterende, knivskarpe pigger skremmer meg, jeg får hårene til å reise seg på ryggen min, så er det den eneste måten å få skrudd på den gamle datamaskinen i omskoleringstårnet. Hvis den ikke er online, får vi aldri tak i øynene til Clockwork eller befridd Carmelita. Du er snill, Bentley. Bare sørg for at de fellene ikke får revet deg i 100 små skildpaddebiter. Måtte du si akkurat det? Batteriet burde gjøre nytten. Bare gå nærme elektroden og voilà! Gjør deg klar til å bli hacket. Jeg skal ta deg, grevinne! Hvor mange ganger må du si det? Det kommer ikke til å skje. Jeg mener det alvorlig. Jeg skal ta deg! Jeg skal ta deg, jeg skal ta deg. Jeg mener det. Jeg skal ta deg. Ja, jeg hører det. Det var én. To igjen. Jeg får unngå å bli skadet mens jeg bærer dette batteriet til de andre terminalene. Det er tross alt fullt av syre. Ok, klar til nok en hacker. Kanskje jeg skulle prøve en ny innfallsvinkel. Underbevisstheten din i stedet for bevisstheten. Da får jeg kanskje satt over jeget ut av spill.
En datamaskin til, så kan jeg stikke av. Politibetjent Fox, hvorfor stritter du imot? Vil du ikke være vennen min? Nei, din ekle åttebeinte ku! Nei! Nå som den gamle datamaskinen er på, er jobben min her gjort. Tiden er kommet til å føre krig mot slottet, og midt i forvirringen utføre et kupp som jeg har kalt Operasjon Luftangrep. Først kobler Murray ut lyskasterne på hovedporten med de kodene vi fikk av general Clawfoot. Deretter bruker jeg stemmemodulatoren og beordrer Nilas styrker til å angripe. Så frakter Sly oss bort til grevinnens fluktluftskip med paraglideren, og så bruker vi det til å komme inn i omskoleringstårnet hennes. Angrepet på slottet vil uten tvil få skyggevaktene vekk fra posten. Og hvis vi får befridd politibetjent Fox, kverker hun sikkert grevinnen. Når hjernerusker er fri, planter jeg den onde magibomben, og vipps, så er øynene til Clockwork våre. Så hvis dere er klare, la oss innta posisjonene og kom i gang! Greit, Murray. Gå til hovedporten til slottet og sett prosjektørene ut av spill. Mens du gjør det, klatrer Bentley og jeg opp til toppen av slottet. Lykke til! Jeg håper han er en generaltype som sa sannheten! Men ellers blir ikke dette noe moro! Å ja da! Lysen er av, Bentley! På tid å tilkalle kavalleriet! Jeg skal se om jeg kan finne noen våpen, så jeg kan hjelpe til! Kaller alle blodtørstige leiesoldatstyrker! Slottets forsvarssystem er nede!
Grip denne sjansen til aggressiv militær handling ved å slå til mot slottet. Angrip! Seier og ære til oss! Det skulle gjøre nytten! Nå som du er ferdig som krigshisser, har du lyst til å paraglide bort til det luftskipet? Bare sørg for å gripe tak i det tauet som henger ned! Jeg har ikke lyst til å drukne! Heng på, kamerat. Dette kan bli ekkelt. Greit. Da setter vi kursen mot omskoleringstårnet. Soldatene har brutt slottets forsvarssystem. Alle mann, forsvar dette tårnet til siste blodsdråpe! Ikke vær urolig, kjære deg. Jeg rekker fortsatt å gjøre meg ferdig med å omjustere deg. Slipp meg fri, så skal jeg omjustere fjeset ditt. Ok, kamerat. Det ser ut til at skyggevakten er ute av bildet. Er du klar til å slippe den voldelige lille prinsessa vår fri? Ja! Den IronTech 250 er et helintegrert system. Et eller annet sted i denne gamle terminalen må det være tilgang til Carmelitas låser. Jeg har isolert hjernemønstret. Du og jeg skal snart bli bestevenninner. Ok, nye bestevenninne. Opp med hendene, alle sammen, takk. Ja, men kjære deg, du har jo... Skyggevakter! Skyggevakter! Kom tilbake, din heks! Carmelita, altså. Hun prøver alltid å løse problemene sine med en shoppistol. Hun er ganske aggressiv. Hold avstand, Sly. Dette smellet kan bli kraftigere enn forventet. Bentley, er du ok? Dette er ikke stedet for en astmatiker. Men jeg har funnet ett av øynene til Clockwork. Kan du finne det andre? Ta det med ro, karer. Det er i god behold. Nila? Takk for hjelpen med å kverke grevinnen. Jeg klarte ikke å få henne vekk fra øynene til Clockwork. Det burde være nok med ett til den gamle fuglen. Morna! Bentley, ta øyet og stikk av i luftskipet. Jeg setter etter Nila. Men hva med planen? Dette var ikke med i planen. Pass på, Bentley. Snart kommer du under ild. Kom deg til kanontårnet og vær på vakt. Thank you.
Du burde virkelig se deg for, altså. Det er et farlig sted, dette her. Du våger ikke. Det øyet er mitt. Det er mitt! Faktisk, herr Cooper, så er øyet mitt. Pass på, Bentley. Snart kommer du under ild. Kom deg til kanontårnet og vær på vakt. Ok, dette fikser jeg. Dette fikser jeg! Møtestedet. Kom tilbake, grevinne! Det fluktskipet kommer ikke til å redde deg! Oppgivende! Sleip, hører du meg? Karmelit har skjøt styresystemet, og luftskipet daler ned i en faretruende fart! Jeg styrter ned! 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 Det øya er mitt! Og jeg vil ha det igjen! Aldri i livet? Tror du jeg er gal? Forresten, ikke svar på det. Jeg er faktisk ikke interessert i din mening som fagperson. Ikke gal, bare dum. Du er et uvitende barn som klær deg ut for å være som faren din. Jeg vet alt om deg og Cooper-klanen. Da forstår du sikkert hvorfor dette øyet må ødelegges. Din nærsynte tøvs. Jeg interesserer meg ikke for din snevre definisjon av moral. Jeg er hevet over slikt som godt og ondt. Skulle jeg liksom gi øyet til en som er hevet over moral? Nok preik, din gnom! Det blir like lett og mye gøyere å presse den ut av din kalde døde hånd. Det holder. Jeg har skjønt at det var galt av meg. Jeg synes synd på deg. Så lang utdannelse, og så vet du enda ikke forskjell på rett og galt. Jeg vet i det minste at man skal passe på når man står overfor en fiende som er lurere enn en selv. Fikk hun øye? Hun har øyet! Hvordan virker denne greia?
Hva gjør den knappen og den spaken her? Gutter, hjelp! Carmelita tok øyet, og hun prøver å stikke av en av tanksene til grevinnen. Slapp av, Vesle kompis. Jeg skal ikke la henne slippe unna. Fortsett å bombardere henne, så tanksen stopper. Den tanksen? Å ja! Jeg knapper øyet, mens Carmelita fortsatt sitter fast i tanksen. Og så kommer jeg og henter Bentley, og så stikker vi av. Gjør hva du kan, Sly, og så møtes vi alle sammen på møtestedet og drar herfra. Du har ingen steder å flykte. Vi vet begge to at jeg kan banke deg. Så hva med å bare gi meg øyet? Du har rett, Cooper. I en styrkekamp har du vist dine evner. Men med dette klokkverkøyet kan jeg utkjempe slaget inni hodet ditt. Du har et sterkt hode, Cooper. Det hadde jeg aldri gjettet. Alt hadde ikke gått helt etter planen, men grevinnen var slått, og øynene til Clockwork var endelig mine. Grevinnen ble arrestert og siktet for de forbrytelsene hun hadde begått mens hun jobbet for Interpol. PR-avdelingen gikk et skritt lenger og forfremmet Nila, Prags helt, til politisjef. Carmelita var fortsatt på kant med Interpol, så hun måtte rømme sammen med oss andre. Så jeg fikk den gledelige overraskelsen å få hjelpe yndlingspolitikvinnen min med å rømme fra purken. Jeg prøvde å glemme alt sammen. Hele denne klåsaken løp løpsk, og jeg visste at banden min sto i sentrum. Vi skulle på'n igjen snart, men akkurat nå lå vi lavt en stund.